Det er kjempeartig med håndball, og selv om jeg ikke er aktiv trener lenger, så har jeg fremdeles mye å gi til yngre entusiaster. Det krever at jeg greier å henge med, og kroppen min er ikke akkurat 20 år lenger. Derfor bruker jeg Revitiv. Den gir en fantastisk lindring, og jeg kjenner at kroppen min tåler mer. Revitiv bidrar til at jeg fortsatt kan holde et høyt tempo. Revitiv stimulerer leggmusklene ved hjelp av elektriske impulser, og bidrar til økt blodsirkulasjon.